Våken, Andreas? Ja. Ja, 02.20. Vært våken I kvarter. Det tidlig, da. Hvorfor må vi være så våkne tidlig, da? Vi skal være der fem. Starten var fem. Det her hadde vært opp til meg, så hadde vi ikke vært våkne allerede nå. Kroppen klar, da? Ja, det får vi se, da. Finner vi ut om tre timer. Men, ja, det tidlig. Det blir bra, der. Så vi nyttet på den kjefen av campingkassen hele veien. Nei, så lenge det helt vanlig jobb. Det så deilig at du har det viser. Det så slutt. Men I forhold til hva du møter der borte, ja. Det folk som tror det skal gjennom krigen. Andreas, det bare svømme stykker og løpe litt, da. Jeg har båt hele sommer, jeg ser ikke hva de matcher som folk. Seabobben, har du lagt ut denne år, da? Ja, den ligger 500 meter etter at du starter, inntil vannkanten her. En båt full av seler. Ja. Har du noe å dele, Andreas, eller du langt inne? Nei, jeg ganske betenkt, egentlig. Nå det 10 minutter til start. Så nå... Ja, jeg vet ikke helt hva jeg tenker, egentlig. Det bare å vite at man har 15 timer på å seg med helvete. Så, good luck, everyone! And we are now ready to jump. Good. Good. Ja, det greit å komme oss og gjøre, ass. Lykke til, da. Ola? Bomba. Bomba.
Å, det her var helt sjukt. Vi får dele en liten. Nei vel, da deler vi ikke da. Jeg tror jeg ikke har vært så sliten noen gang. Å, det deilig å være ferdig. Åh. Men jeg vet du hva, dette her en sånn skikkelig... Skikkelig kul opplevelse å ha vært igjennom og klart. Jeg tenkte jeg gleder meg noe sykt i zombier, for da var jeg nesten i mål. Ja. Snakk om å bli lurt da. Hvordan er dagen oppsummert? Det husker du jeg sa når vi gikk gjennom røypa? For dette her blir ikke noe stress, dette kommer til å gå greit liksom. Man må bli sliten, men det kommer til å gå bra. Det blir verre når du får på startnummer, også for å pushe litt mer, og så blir du så mye mer sliten. Og den siste biten opp her, den var helt forferdelig. Så nå må jeg og Anders slutte å finne sånne dumme utfordringer, altså. For det her tok helt knekken på, altså. Jeg er bare innmari sliten. Nei, men det har vært en sinnssykt kul opplevelse. Og så vet du hva, jeg kunne ikke hatt med bedre gutter, altså. Det er vi som har kost oss. Vi har storkost oss. Nå, skal vi tenke på å bevege oss nedover, gutter? Kom igjen.